Forsker Grand Prix 2017 er Torbjørn Øygard Skolberg! Det er utrolig kjekt, og jeg er bare slett veldig takknemlig. Det har vært fantastisk å være med på. Jeg har fått så god hjelp og fra både universitetet og fra familie og venner og alle de rundt meg. Så. Det var artig, det var det. Litt smerte underveis, som dere kanskje merket, men ja, hentet meg bra inn. Men det var nok dessverre en verdig vinner, det må vi si. Det var en fortjent vinner. Veldig flink til å fortelle en historie. Det var en god måte å fortelle historien på, men det var også en tydelig innhold. Og en tydelig innhold av en forskningsprosess, så jeg synes det var bra fra A til Å, absolutt. Ja, hva skal du gjøre fremover nå da? Nei, nå tenker jeg en dag av gangen, og jeg har gledet meg litt til å være ferdig med det, sånn at jeg kan fokusere litt mer på det vanlige vi gjør med forskningen. Men ja, nå skal vi hjem på jakt.